Da var turen i gang, og jeg skulle padle fra Fettsund til Fredrikstad. Etter få kilometer går Glomma over til Øyeren, før den igjen går over til Glomma igjen ved Mørkfoss. Så padlet jeg nedover Glomma, forbi Sarpsborg, og til slutt ned til Fredrikstad. Turen er totalt på 115 kilometer, og jeg planla å bruke 4 dager. Så nå skal jeg gjøre alt jeg kan for bare å slappe av og stresse ned, ikke tenke kilometerjaget. Jeg har hele dagen på meg til å nå enden av Øyeren. Selv om det er mellom 30 og 40 km padling i dag, så burde det være greit. Så yes, får komme i gang. Så padler jeg gjennom det jeg tror heter Øyeren-delta. Det er helt nord i Øyeren, og det er fantastisk fint her faktisk. Det virker veldig, masse små kanaler, veldig rolig, fin driv i vannet fortsatt. Så akkurat en bever. Der har vi den igjen. Det er en bever bak her som driver og herjer og styrer og driver og er litt nysgjerrig på kajakken min. Så det er morsomt. Gøy å se litt dyreliv også. Øyeren som har helt tiden sett på som kanskje den kjedeligste etappen. Det er et svært åpent vann, som så mange alle andre vann. Så jeg tipper det blir fokus å padle og komme seg over. Alright. Da har jeg kommet til Øyerens sydligste punkt. Det er en sånn fin, rar sandøy egentlig som stikker ut. Så deilig å få strekke litt på beina. Det var litt tungt de siste milen egentlig. Da var det så mye vind og bølger igjen. Så, men jeg skal ikke klage. Resten av turen har vært over all forventning, og forholdene har vært kjempebra. Så det har egentlig bare vært helt topp, kunne ikke hatt det bedre. Og nå skal jeg egentlig bare krysse Øyeren, og så begynner jeg inn i Glomma-vassdraget igjen. Tipper jeg padler nå i mellom 5 og 8 kilometer før jeg finner meg en teltplass før Solbergfoss kraftverk. Så langt, knallbra. Nå inn i Glomma igjen. Her er det bra med strøm, ass. Ganske kult og ganske nifst, egentlig. Og jeg er sikker på at dette er sikkert bare barnematen i forhold til hvordan det blir i morgen. Så jeg får se på det som oppvarming. Så nå får jeg legge bort kamera og styre kajakken. Da har jeg fått opp teltet. Dette er første camp. Ja, jeg er nede og inspiserer litt. Utrolig fin teltplassen her, altså. Sitter oppe på en liten høyde og har utsikt over hele elva. Nei, det er veldig fint. Deilig temperatur. Satt ny rekord i dag på padling. 37,5 kilometer. Så jeg er veldig happy med det, altså. Føler meg faktisk ganske grei også. Men litt sliten er jeg, og det ble bare noen få timer søvn i natt.
Så jeg tipper at øynene kommer til å falle fort igjen ganske tidlig i dag. Det var en ny morgen. Jeg nærmer meg nå Solbergfoss kraftverk, som det første kraftverket i dag. Jeg kom alt for sent av gårde i dag tidlig. Men det spiller egentlig ingen rolle. Jeg har hele dagen i dag på å komme meg gjennom alle disse kraftverkene. Og ned til å finne meg en ny campsite på nedsiden av Vamma, forhåpentligvis. Så langt er forholdene helt fantastiske. Det er strålende sol, det er vindstille. Så jeg tror ikke det kunne vært noe bedre enn dette her, annet enn at vannstanden visstnok er veldig høy. Sånn at jeg får være ekstra forsiktig, så tipper jeg sikkert at det kommer til å gå veldig bra. Mellom Mørkfoss og Fredrikstad er det 4 kraftverk hvor jeg måtte bære forbi. Den første du kommer til er Solbergfoss. Her er det en fin sjøsettingsplass på østsiden som gjør det veldig lett å komme opp. Deretter går det sti og vei over demningen og ned til vestsiden, og stien går nesten hele veien ned til vannet, men det krever noe bæring de siste 50 meterne. Heftig mye vann i Glomma her. Og det eneste stedet jeg har sett at jeg kanskje kan klare å komme ut, er det mye vann, mye strøm. Så som alltid, superengstelig. Må bare være utrolig forsiktig. Ikke gjøre noe feil nå, altså. Full kons. Det er nok som regel greit å komme ut på vannet etter Solbergfoss, men avhenger litt av hvor mye vann som passerer gjennom demningen. Dersom vannstanden er høy, er det noe vrient å komme ut på igjen. Da har jeg passert Solbergfoss. Da er det bare 2 kraftverk igjen. Nå ligger jeg på Trondvann etter Solbergfoss, som er utrolig rolig og nydelig. Så nå bare lot jeg meg nyte litt og bare drive litt nedover nå før jeg begynner å padle på litt igjen. Hvis Solbergfoss er den enkleste, så er jeg spent på de andre. Det var ganske vrient å komme ut. Og når jeg skulle til å sette i gang og satt og skulle ta på meg dette spruttrekket, så kom det en bølge som bare dro meg utpå. Så det var gjennom stryka under Solbergfoss med spruttrekket av, og kajakken fylte seg med vann, og det var ganske intenst noen sekunder, i hvert fall for meg som ikke er vant til sånn stryk i det hele tatt. Men jeg kom i hvert fall gjennom det, og så fikk jeg brukt denne pumpa for første gang. Så håper jeg at det blir ikke noe verre, i hvert fall på utsetting på de andre kraftverkene. Nå er det i hvert fall helt fantastisk nydelig. Det er bare å nyte. Nå skal jeg kose meg her i jeg vet ikke hvor langt det er, jeg har ikke over 20 kilometer, men om det er en 7-8 kilometer eller noe sånt før jeg kommer til Kykkelsrud. Ja, så det blir bare å prøve å ta det rolig og prøve å nyte litt. For her er det faktisk veldig fint og rolig. Etter litt action rundt Solbergfoss, så ble det rolig og fine forhold. Men så kommer det et sted som heter Jutulbrua, og her smaler Glomma inn igjen, og vannet tar opp mye fart. Det blir ekstra intenst mellom en jernbanebro og riksvei 128. Ved normal vannføring går sikkert denne traseen bra, men når jeg padlet nedover, var vannstanden 500 kubikkmeter per sekund mer enn normalen. Og her var det ordentlig fart på vannet, og jeg lå på støtteåra nesten hele veien nedover. GPS-en viste en toppfart på 26 km i timen, og det uten et eneste åretak. Alright. Da har jeg passert noen utrolig artige stryk. En blanding av skummelt, men også ufattelig moro. Så det var morsomme kilometer, altså. Så jeg tror dessverre ikke at det er så veldig mye mer av sånn type stryk nå. Du har jo Vrangfossen, men den er ganske sikker på at jeg kommer til å bære rundt. Den er sikkert 10 ganger det jeg var gjennom nå. Og jeg måtte konse såpass der at jeg skipper sikkert den. Så, men det var bra læring, altså. Og igjen, veldig moro. Jeg må padle mer stryk. Det er skikkelig action. Så nå er jeg full av godfølelse. Nå er det bare en 1,5 til 2 kilometer før jeg kommer til Kykkelsrud kraftverk. Må vel regne med en 2 timer der også, på bæring og forflytning og sånn. Og så er det videre. Kykkelsrud kraftverk, straight ahead. Jeg tror det skal være greit å komme opp på venstre siden av det borteste.
Neste kraftverk Kykkelsrud. Her det også veldig enkelt å komme opp, ved noen industrielle bygninger som du finner på østsiden av vannet. Det noe bæring opp til en parkeringsplass, men deretter det fin trilling på vei, mer eller mindre hele veien ned til vannet igjen. Den plassen jeg fant var det også veldig fint å legge ut. Her det en gressplen som går ut i vannet, og det såpass langt unna kraftverket at vannet ligger rolig og fint. Så Kykkelsrud uten tvil den enkleste bæretappen på turen. Bare noen få kilometer fra Kykkelsrud så kommer den beryktede Vrangfoss. Nå var det ekstra stor vannføring når jeg padlet her, så jeg vet ikke hvor heftig Vrangfoss normalt sett men min anbefaling å bære rundt Vrangfoss. Nå det lett å unngå Vrangfoss, for det ligger en bukt på vestsiden rett før. Og bæringen kort, men det veldig kupert, så det koster en god del krefter likevel. Da har jeg valgt å bære forbi Vrangfoss. Jeg var nære på toppen der oppe og faktisk kjøre på. Men når jeg ser de vanvittige strykene her nå, så jeg utrolig glad for at jeg ikke gjorde det. Det hadde gått så innmari gærent. Så det verste det vi ser der borte nå. Men det et par hundre meter til med ganske bra stryk der i Vrangfoss. Så jeg får konsentrere meg, knytte fingrene, så regner jeg med at det går like bra nå som de andre stryka. Deilig å være ferdig med bæringen her, i hvert fall. Den var innmari kort, men veldig tung, for det rett opp og rett ned. Så den krevde en del energi. Men nå det bare noen få kilometer til ved Vamma. Det da siste kraftverk og siste bæring. Og der tar jeg meg også en lunsj før jeg har en kosetappe på Glomma til Finnmark. Så far, so good. Der går strålende. Da har jeg passert den nederste delen av Vrangfoss. Det gikk jo fint. Nå bare driver jeg og nyter og bare... Jeg gjør 3 kilometer i timen nå, bare ved å sitte og slappe av. Og det jo blå himmel og sol, og fantastisk flott her. Så... Nei, sånne øyeblikk, det bare å nyte. Her det utrolig deilig og fint, altså. Så får vi se, nå vel Vamma en 3-4 kilometer lenger ned her. Siste kraftverk, siste bæring. Så det her gått strålende. Så nå skal jeg bare kosepadle ned dit, komme i gang med bæringa, ta en lunsj samtidig, og så det nærmere seg dagens slutt faktisk. Ok. Da har jeg en god nyhet og en dårlig nyhet. Den gode nyheten at jeg fremme ved Vamma kraftverk. Den dårlige nyheten at det jeg tør ikke padle nærme nok til der jeg har tenkt å ta den opp, fordi der det mye skilt og varselsignaler og sånn, så jeg har ikke lyst til å trosse det. Men det betyr også at jeg må opp her. Et villnis av et kratt i sikkert 200 meter oppover, som kommer til å bli helt ekstremt tung bæring, altså. Jeg sleit jo bare forbi Vrangfoss, og det var jo ikke nærheten av dette her. Så om jeg bruker 2-3 timer på å komme meg over ved Vamma, det skal du ikke se bort ifra. Jeg har mamma lunsj også, så får jeg se om jeg gidder å begynne å bære noe først, og så ta lunsj. Om jeg skal bare ta lunsj med en gang, jeg bare ser an formen. Begynner å pakke litt sammen, og så får vi bare se. Men det bare bitte tenna sammen, det siste bæring. Og klokka bare 3, så det mange timer igjen av døgnet i hvert fall. Så vi får bare ta det meter for meter. Sånn det.
Gamma kraftverk veldig klønete å komme seg rundt. Her det veldig dårlig tilrettelagt for oss paddlere. Nå sprenges og bygges det riktig nok voldsomt rundt kraftverket, så det kan jo være at det blir litt bedre tilrettelagt. Men med ruten jeg valgte, må du fort beregne minimum 2 timer. Samt at jeg la ut på privat grunn, da hos en bonde som har rykte på seg for å jage bort folk som meg som sniker seg over tomten hans. Ganske sliten I dag. Det tungt, de der bæreøktene. Det mye utstyr som skal forbi, og det bratt og kupert. Men det har gått over all forventning. Tok vel 9-10 timer I dag turen totalt, og da tok jeg meg forholdsvis god tid, altså. Veldig, veldig morsomt med strykene. Det jo blanding av skummelt, men veldig, veldig gøy, så lenge du ligger unna Brangfoss. Må ikke finne på å padle ned Brangfoss. Så sjokolade, en film på mobilen. I kveld skal jeg faktisk se film. Jeg prøvde å lese litt I går, men jeg sovna jo umiddelbart. Så skal jeg se hvor lenge jeg holder. Film og sjokolade. Det en fantastisk avslutning på en vanvittig kul, men krevende dag. Jeg har tenkt å stå opp litt tidligere I dag, jeg. Men det så tåket og trist ute. Det tror jeg bare sniker meg tilbake til varme soveposen. Så ligger jeg og slumrer en time. Og så satser jeg på at solen etter hvert nå kommer frem og bryter opp dette tåkelaget. Da det gått et par timer til, da. Nå klokka bikka 9. Deilig. Fortsatt litt tåke og disi ute, men ikke I nærheten av hvordan det var. Men jeg tar meg bare utrolig god tid I dag, ass. Jeg tenkte nå å lage meg en kopp kaffe, uten å gå ut av posen. Bare for å nyte den der litt til. Og så jeg sikkert ikke av gårde før nærmere 12, jeg tenker. Riktig nok 4 timer etter at jeg hadde tenkt, men det ikke så langt jeg skal padle I dag, og om jeg kommer frem 5 eller 7, det spiller jo egentlig ingen rolle. Der jeg gått I gang. Jeg har padlet en halvtime cirka fra Valdisholm. Nedover Glomma da. Det veldig fine forhold, rolig på vannet, men det faktisk motstrøm og motvind faktisk. Så det hadde jeg ikke regnet med, men det ikke noe sånn voldsomt, og det bremser litt ned, men ikke noe som skaper noen utfordringer helt tatt egentlig. Pussig altså. 2 hus midt ute I Glomma. Til å skryte av hvor flott det var her på Tangen. Men så ser jeg på kartet at det ikke på Tangen.
Ja, 1 kilometer, 1,5 kilometer unna Tangen. Men stedet der er uansett utrolig fint. Det er en spiss utenfor Lysta. Jeg skal vise på filmen hvor det er. Nydelig sted å stoppe. Det er en 13 km cirka fra Val de Solm, som er det jeg padlet nå. Det har tatt meg ganske nøyaktig 2 timer. Da padlet jeg faktisk mer eller mindre non-stop, altså. Etter litt kos rundt Val de Solm, hvor det var en fine steder å utforske. Men de siste 11 kilometerne har det vært ren padling. Det har vært mye motvind. Samtidig har det gått veldig greit. Kroppen føles kjempefin. Ikke vært noe sånn kjempetungt, bare at kilometerne går ganske sakte. Så jeg trodde, jeg var så fornøyd med meg selv på det sånn, fordi jeg trodde at jeg hele tiden hadde full kontroll for til kartet hvor jeg var. Så sjekker jeg GPS-en først nå. Og så flink var jeg ikke. Det er så mange bukter og sånne små spisser ut fra siden hele tiden, så det er faktisk litt vanskelig å navigere seg helt 100% hvor man er. Men uansett, jeg er en 4-5 kilometer unna der jeg har tenkt å spise lunsj. Nå ble det en liten tissestopp. Og så padler jeg videre dit, tenker jeg. Spiser sikkert en lunsj. Og så er det en økt nummer 2 derfra da, mot området hvor jeg må finne meg en camp for dagen. Men so far, fantastisk fint, nydelig vær, sol, blå himmel blitt. Så til tross for litt motvind så er forholdene kjempefine. Så det har egentlig bare vært utrolig deilig padling. Jeg har kommet til sånn padling som jeg hadde gledet meg til. Det måtte en del kilometer før jeg kom dit da. Nå har jeg kommet inn i nederste delen av Glommasundet som går ned mot Sarpsborg. Og nå flyter det fint, ass. Fy fader! Jeg er helt superdigg. Jeg bare sitter og kosestøtter taka. Og jeg gjør sikkert en 5 kilometer i timen nedover her nå. Det var sånn jeg trodde det skulle være hele veien, vet du. Men da, det måtte 20 kilometer til i padling i dag før jeg kom dit. 2 kilometer før mål. Men, da blir det bare ekstra digg de siste 2 da. Så bare nyte de. Men det er den øya som jeg opprinnelig tenkte. Jeg lurer på om den heter Munkholmen. Der skulle det være noen ruiner eller sånt, tror jeg. Så ikke jeg blander med en helt annen øy, da. Da er jeg kommet til Munkholmen. Det er destinasjonen hvor jeg hadde tenkt til å stoppe i dag og campe. Men det kom en annen båt med mor og far og noen barn og sånt, så jeg tenkte at kanskje de har lyst til å være litt for seg selv her, uten at jeg driver og camper her. Nå ser jeg også en øy lenger ned som ser ganske lovende ut, så jeg tester den. Så finner man helt sikkert noen plasser til å slå opp telt nedover her, jeg er ganske sikker på. Så det er ikke noe krise det. Selv om Munkholmen er fin altså. Svær øy, gressøy, nydelig strand på nordsiden av den. Som ligger også veldig i le. Så den hadde vært veldig interessant den, altså hvis ikke det hadde vært folk her. Jeg trodde også det skulle være noen ruiner her, men enten tar jeg feil, eller så er de veldig godt gjemt, fordi jeg har ikke funnet noen ruiner. Og nå har jeg gått rundt hele øya. Jeg er kommet frem til dagens destinasjon. Egentlig vært en ganske fin dag, fin padling. Veldig, veldig fin teltplass.
Ligger perfekt til i le bak trærne. Det er faktisk veldig mye vind oppe der, men her merkes ingenting fordi trærne tar imot alt sammen. Og så er det vel en 7 kilometer cirka herfra ned til Sarpsfoss. Sarpsborg heter det. Sarpsfossen. Sarpsborg. Hvor turen går videre i morgen. Så nei, nok en fin dag. Jeg har ikke helt oversikt over hvor langt det ble med padling i dag. Det skal jeg sjekke etterpå. Så skal jeg bare få med noe mat. Så skal jeg få litt orden på utstyret, gå over kartene og kose meg. Bever. Plopsene. God morgen. Det er det siste morgen. Og det kom opp i tid i dag. Nå er det meldt litt regn nå på morgenkvisten. Så planen min er å få pakket ned det meste før regnet kommer. Ikke at det spiller noen stor rolle egentlig. Og det var det. Litt rart også at turen nærmer seg slutten. Det har vært utrolig fine dager, altså. Fatter ikke det her, altså. Det er vanntette skott. Det skal ikke komme noen særlig vann nedi her. Men allikevel så er det konstant vann her. Jeg skjønner ikke hvor det kommer fra. Det er akkurat som om kajakken genererer sikkert eget vann. Så ta alltid med svamp, altså. Det er greit å få tømt den før det begynner dagen, og selv om jeg pakker i vanntette pakkposer, så er det greit å unngå mest mulig vann i hvert fall. Det kommer tydeligvis vann inn her uansett. Det er siste strekke i gang, nå opp mot Sarpsborg, før siste bæringa. Og da fortsettes nedover Glomma ned mot Fredrikstad. Jeg tipper jeg har en underkant av en time med padling nå til Sarpsborg. Litt avhengig av farten i elva. Hvis elven har god fart, så gjør jeg det nok mye fortere enn det. Men jeg har kjempegod tid, så jeg kommer til å bare sitte og kosepadle og se på naturen rundt meg. Det skal være noen flere øyer nedover her og en del bukter og sånn som jeg sikkert kanskje kommer til å utforske litt. Så nå skal jeg bare nyte, kose meg, rolige, deilige tak og se på naturen rundt meg våkne opp. Det er helt fantastisk, ass. Morgen- og kveldspadling er utrolig lite som slår. Det er noe av det beste som finnes. Helt alene her. Fantastisk. Rett før du kommer til Sarpsborg kan det være lurt å holde seg på vestsiden av Bytangen og padle inn Glengshølen. Da slipper du å bekymre deg over kraftverket Sarpsfossen, som du fort kommer til om du følger Glomma østover. Ved Glengshølen er det lett å komme seg opp, og det er grei trilling gjennom Sarpsborg, før du kan legge ut på siste padleetappe. Triller jeg gjennom Sarpsborg. Siste bæretappa nå før kommer det til Glomma igjen.
Og da er det padling ned til Fredrikstad. Alright. Nå er det absolutt siste etappe her. Nå er jeg lagt ut etter Sarpsfossen. Og det går bra driv nedover nå, altså. Når jeg padler, så er det fint opp igjen 11-12 km i timen. Og nå er jeg kommet dit hvor Glomma begynner å smale inn også, før siste 8 km ned mot gamlebyen. Og da vil jeg anta at det blir enda høyere fart i vannet. Det nærmer seg, altså. Herregud. Det har jo gått over all forventning. Alt har gått slag i slag etter sånn som planen var. Så det er ganske utrolig, altså. Det er ikke GPS-en her nå, så jeg vet ikke hvor fort det går, men det er glatt en 5-6 km i timen i bare driving nå, altså.